Den fikk jeg. Wow, så flink. Det er største fisken i år. Wow. Ja. Nei, det er bare fisker og fisker, og får vi fiske der. Kan du høre mer seng? Jeg hører ingenting her nå, heldigvis. Ja, nå begynner vi å få på litt lys. Passengers wishing to make the return trip must exit into the terminal and enter the waiting room to await the next ferry. What? $10. Det är också göra för det.